gang med shopriden. Nå skal vi sitte på tur etterpå. Vi bolta som hører det på opphenga på sykken. Det var lurt å sjekke. Nei, det slår ikke inn hjem, så slites fort. Sykken blir bort her. Sjekk at bremsekalipperen sitter fast, og at hjulene sitter fast. Og den skruen som er inne her. På giret. Alle mann, alle ned.